Er Den hellige ånd å ligne med en fugl i bur? Det finnes en utbredt oppfatning som går ut på at kirkesamfunn som den katolske og andre store kirkesamfunn har sperret ånden inne i en strengt oppbygget organisasjon. Ånden er blitt en vingestekket fugl, buret inne av embeter og sakramenter. Men vinden blåser dit den vil, du hører den suser, men du vet ikke hvor den kommer fra og hvor den farer hen. Jeg har ikke tenkt å polemisere mot en slik oppfatning. Såpass kirkehistoriker er jeg at jeg vet at det finnes nok av sørgelige eksempler på kirkelig sanksjonert åndsfattigdom. Samtidig så er jeg så mye kirkehistoriker at jeg vil påstå følgende. Å hevde at den katolske kirkes oppfatning av Den hellige ånd kan lignes med en fugl i bur, det er en svært lite nyansert oppfatning, og den har lite hold i virkeligheten. Dersom man vil låne øret til tradisjonen, så krever det vilje og evne til å holde flere tanker i hodet, for ikke å snakke om i hjertet samtidig. En katolsk måte å betrakte verden på har vært beskrevet som å se verden og alt det den rommer som fortryllet, ja, hjemsøkt av Den hellige ånd og av nådens nærvær. En slik betraktningsmåte ligger blant annet til grunn for fenomenet den katolske roman. Og der har den vist seg uhyre fruktbar. For å sitere forfatteren og kritikeren Gordon Hølmebakk, katolsk kristendom dramatiserer den menneskelige sjel. Og det har veldig mye nettopp med synet på ånden og pinsen å gjøre. Vinden som blåser dit den vil. Ja, katolske forfattere har det med å ville se sine romanskikkelser bli frelst, gjerne mot alle odds. Og det er simpelthen fordi de befinner seg i en verden der nåden har en tendens til å dukke opp i sammenhenger og til tider der man minst skulle vente det. Det er høyst menneskelig å finne det vanskelig å kombinere individ og fellesskap, mystikk og kirke. Men å kunne kombinere det, det er guddommelig. Og det er nettopp det Den hellige ånd gjør, han som er Herre og livgiver, slik vi bekjenner i messen. Og som, slik Paulus sier, utforsker alle ting, også dybdene i Gud. Bekjennelsen til Den hellige ånd rommer et poeng som det er veldig lett å overse. Det vi kaller for frelseshistorien, historien om Guds gjerninger, er ikke en avsluttet fjern fortid, men den pågår ennå. Og vi mennesker befinner oss midt inne i den. Det er hva menigheten gir sin tilslutning til hver eneste søndag i messen. Credo, eller trosbekjennelsen, den er i kort form en beskrivelse, ikke av det som var, men av det som er, og det som varer fra tidenes morgen og frem til det evige liv. Og her er det ånden har sin plass og sin rolle. Det er noe med pinsen og våren, særlig her nord. Kulden som slipper taket. Alt i livet som syntes være borte for alltid. Det gjenoppstår for våre øyne. Det er ikke alltid vi ser det. Dikterne våre, mange av dem har sett det.
Salmedikterne har sett det, nemlig at mysteriet Den hellige ånd utspiller seg for øynene våre. Ja, for alle sansene våre, som i et speil og i en gåte. Men ikke som et bilde på et evig kretsløp som vi er fanget i, men som et bilde på skapelse og nyskapelse. Det som skjer for øynene våre i denne vidunderlige tid på året, det kan gjøre oss seende. Slik som det hendte med meg i noen ord som falt i et foredrag jeg hørte for noen år tilbake, og som bet seg fast i minnet. Foredragsholderen sa, jeg var ute og gikk en tur med bikkja i dag morges, og så på trærne som var blitt forvandlet på noen få dager. En mengde bitte små museører var i ferd med å kle hele skogen i grønt. Og da slo det meg. Dette skyldes ikke at noen har vært ute i ly av nattemørket og limt på disse grønne museørene. De kommer innenfra. Det er nyskapelse vi er vitne til. Som sagt, man må nesten være dikter for å se det. Og mange av dikterne i vår kristne tradisjon har sett det og formidlet til oss dette innsyn. Og personlig så syns jeg ingen har gjort det bedre enn Elias Blix. Nå livnar det i lundar, nå lauvast det i li. Den heile skapning stunnar nå fram til sumars tid. Det hadde han sett i det Nord-Norge han kom fra, og vi ser gjennom hans bilder, så ser vi pinsens mysterium. Du vår, med ljose dagar, med lengting, liv og sang, du spår at Gud oss lagar en betre vår en gang. Då med viksla tunge, med kjærleik heil og klår, alt utan brest og sprunga, skal lova Herren vår. Her står også bibelhenvisninger eller bibelallusjonen i kø. Dikteren minner oss om Romerbrevets 8. kapittel, om hvordan alt det skapte sukker og stønner samstemt som i fødselsrier. Og han minner oss også om ord som at vi som har fått ånden, vi har fått den første frukt av høsten som kommer. Vi sukker med oss selv og lengter etter å bli Guds barn, fullt og helt, når kroppen vår blir satt fri. Her er det også assosiasjoner til fødselsrier, til å bli født på ny, slik vi møter det i Johannesevangeliet, ikke minst i det 3. kapittelet. Og ord om den første frukt av høsten som kommer, som minner oss om det som Paulus i en annen sammenheng også omtaler som seilet og pantet. Ånden er et seil og et pant. Da dere hadde hørt sannhetens ord, evangeliet om deres frelse, da ble dere med i ham, altså i Kristus, merket med seilet, Den hellige ånd som var lovet oss. Han som er pantet på vår arv, inntil Guds eget folk blir satt fri til lov og pris for hans herlighet. Det er et ekko av dette vi hører i Blixes salme. Og når han til sist ser inn i det som skal komme, og snakker om at vi med vikslet tunge, med kjærleik heil og klår, alt utan brest og sprunge skal lova Herren vår, da er det Efeserbrevets 1. kapittel som klinger med om Kristus som har velsignet oss med all åndens velsignelse i himmelen. I Kristus utvalgte han oss før verdens grunnvoll ble lagt til å stå for hans ansikt, hellige og uten feil.
eller som det heter på latin, sancti et immaculati. Og det hele kunne vi også summere opp i en av bønnene fra liturgien vår, fra en av lesningene i påskenatt, der dette kommer fortettet til uttrykk. På underfullt vis har du skapt menneske, og enda mer underfullt har du gjenløst det. Pinsen står altså i motsetning til en ofte utbredt oppfatning om at Guds underfulle gjerninger, det hører fortiden til. En fjern fortid. Og at nå i våre moderne tider så er kirken og de kristne henvist til å klare seg som best de kan. Og at alle sider av det menneskelige, både det ytre og det indre, kun lar seg forklare av naturlige årsaker. Eller sagt på en annen måte, den tredje trosartikkel handler om, er i særlig grad blitt offer for den moderne sekularisering. Kirkens historie blir til en historie med blott og bart menneskelige faktorer. Først og fremst de mørkere sidene, såsom begjær etter makt og penger. Og vender vi oss til det individuelle planet, så har konversjoner blitt eksempelfortellinger fra skolepsykologien med dens forklaringer avvikende mellommenneskelig atferd. Kort sagt, etterlatt i denne verden, faderløse og uten annen mål og retning enn vår egen vaklende vilje. Det er dette som blir kraftig utfordret av pinsen og i budskapet om den hellige ånd. Hvor skal jeg gå fra din pust, fra din ånd? Jeg takker deg for at jeg er så underfull laget. Underfulle er dine verk, det vet jeg godt. Salme 139. Eller apostelgjerningene 17. Det er jo han som gir oss liv og ånde, ja, alt til alle, for det er i ham vi lever, vi beveger oss og er til. Pinsen og den hellige ånd dreier seg om langt mer enn å bli fortalt at Gud elsker oss. Ånden er langt mer enn en fortolker, langt mer enn en som underviser om fortidige forhold. Når Jesus i sine avskjedstaler i Johannes uttrykker seg og forteller disiplene om ånden, så uttrykker han seg i paradokser. Det er det beste for dere at jeg går bort, for dersom jeg ikke går bort, kommer ikke talsmannen til dere. Men går jeg bort, kan jeg sende ham til dere. Det er som om det bokstavelig talt, som om et bokstavelig fravær skal bli til et nærvær som langt overgår de disiplene så langt hadde erfart. Jeg lar dere ikke bli igjen som foreldreløse barn. Jeg kommer til dere. Og det er som om en stykkevis kjennskap disiplene hadde hatt etter snaue 3 år sammen med ham, det skal bli til en fylde. Men når sannhetens ånd kommer, skal han veilede dere til hele sannheten. For han skal ikke tale ut fra seg selv, men si det han hører, og gjøre kjent for dere det som skal komme. Åndens komme er altså nærgående, så nærgående at det kan sammenlignes med det som skjedde i skapelsen. Gud, Herren, blåste livspust i nesen på det, og mennesket ble en levende skapning. Guds kjærlighet
Slik uttrykker Paulus det samme. Guds kjærlighet er utøst i våre hjerter ved den hellige ånd som han har gitt oss. Pinsetekstene inneholder sterke bilder av vind, av ild og av vann. Og sentralt blant disse står et utsagn i Johannes evangeliet, i det 7. kapittelet. På den siste dagen i høytiden, den store festdagen, sto Jesus fram og ropte, «Den som tørster skal komme til meg og drikke. Den som tror på meg, av hans indre skal det, som skriften sier, renne elver av levende vann. Dette sa han om ånden de som trodde på ham skulle få. Ånden var ennå ikke kommet, for Jesus var ennå ikke blitt herliggjort.» Hos en av kirkefjærene finner vi en vakker kommentar eller meditasjon over dette bildet. Hvordan kan det ha seg at åndens nåde kalles vann? Spør Kirill av Jerusalem i en av sine kateketiske taler. Jo, sier han, det er fordi vann er grunnlaget for alt liv. Det er fordi vannet gjør planter og trær grønne. Det er fordi vannet faller ned som regn fra himmelen. Det er fordi det faller ned i en skikkelse, men virker på mangfoldig vis. Ett og samme regn faller over hele jorden. I liljen blir den hvit. I rosen blir den rød. Slik er det også. Det er slik i palmen på en måte, og på den andre i vinranken. Men det er én ånd, ett vann i alle. Slik er det også med den hellige ånd, fortsetter Kyrill. Den er én, har én skikkelse og er udelelig, men den deler ut sin nåde til hver enkelt slik den vil. Slik et uttørket tre skyter knopp når det blir vannet. Slik bærer den sjel som levde i synd rettferdighetens drueglaser, når den ved å omvende seg er blitt verdig til å motta den hellige ånd. Selv om ånden har én skikkelse, så utvirker den på Guds befaling og i Kristi navn et mangfold av dyder. Og han fortsetter mildt og vennlig. Med et mildt og vennlig åk kommer ånden til oss. Dens hjelp og støtte er en vellukt. Dens åk er lett å bære. Stråler av lys og kunnskap innvarsler dens komme. Den kommer med medfølelse. Med den medfølelse en sann forsvarer eier. Åndens komme er altså langt, langt mer enn et budskap, skriftlig eller muntlig, undertegnet med kjærlig hilsen Gud. Det er Gud, den tredje, som kommer til oss. Den hellige ånd er skaperånden. Derfor, når vi går til messe på pinsedagen og leser fortellinger om åndens komme over apostlene i Jerusalem, så kan vi legge merke til hvordan liturgien svarer med å synge en salme som er en lovprisning av skapelsen. Salme 104, som priser den skapende ånd som har skapt alt med visdom. Du svøper lyset om deg som en kappe. Du spenner himmelen ut som en teltduk. Herre, hvor mange dine gjerninger er, og alle har du gjort med visdom. Jorden er full av det du har skapt. Hva er det kirken på denne måten vil fortelle oss? At den skapende ånd som har frembrakt verden, og den hellige ånd som Kristus sender fra Faderen, det er én og samme
skapelse og gjenløsning henger sammen. Du sender ut din ånd, og de blir skapt. Du gjør jorden ny. Ånden føyer oss sammen. Tilsammen utgjør vi et legeme. Kristi legeme, det er det ånden gjør med oss. Igjen fra Kyrilla Jerusalem. Vi er på et vis på det inderligste sammenblandet, både med hverandre og med Gud. Hver for oss er vi mange, og i hver av oss lar Kristus Faderens og sin egen ånd bo, den som er en og udelelig. Den utvirker enhet mellom de ulike ånder. Den ene og udelelige Guds ånd fører alle som den har tatt bolig inn i en åndelig enhet. Men samtidig så er dette gjenstand for, vi kan si, den åndens skapende virksomhet. Ofte på en uutgrunnelig vis. Og jeg tenkte jeg skulle ta med noen ord til dere, sitere noen ord til dere fra en for lengst avdød norsk sogneprest og skribent. Han het Ole Sæverud. Og i en av sine prekener, jeg tror det er den prekensamlingen med det klingende navnet En rundsnipp kneppes bak, der gir han oss et perspektiv på Den hellige ånds gjerning, som jeg tror er veldig viktig å prøve ut. Helligånden, etter at Sæverud har talt om hvordan Gud så på alt han hadde skapt, og alt var såre godt, hvordan Jesus på korset ropte ut, det er fullbrakt, så fortsetter han: Helligånden skal også en gang se tilbake på sitt verk. Og det skal være såre godt og fullkomment. Men om man er ved begynnelsen av det han skal gjøre, eller midt i, eller snart ferdig, se, det vet vi ikke. Vi vet bare at ånden er med oss i dag, i det uferdige, i det vordende. En hel og hellig vilje i syndens sønderbrutte verden. Skapende, formende. Ubøyelig rettet mot et mål. Et fullkomment, hellig Guds folk. Og så vet vi en ting til. At hans gjerning går ut på mer enn å restaurere mennesket tilbake til før syndefallet. Faderens og Sønnens og Åndens seier over de onde makter er større enn som så. Her blir skadd materialet fra skapelsen tatt og skapt om, og allikevel med identiteten respektfullt bevart. Det er denne store buen fra skapelsen og til nyskapelse som Johannesevangeliet, tror jeg, er så sterkt påvirket av. Vi kjenner jo alle til hvordan Johannesevangeliet innledes: i begynnelsen var ordet, ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Og alt er blitt til ved ham. Og vi kjenner igjen hvordan dette så å si er et ekko av skapelsesberetningen. Men vi skal ikke glemme at i skapelsesberetningen på Bibelens første blad så heter det også: i begynnelsen skapte Gud himmelen og jorden. Jorden var øde og tom, mørke lå over dypet, Guds ånd svevde over vannet. Da sa Gud: det skal bli lys, og det ble lys. Og det er denne fødsel
av vann som ligger under i Johannesevangeliets tredje kapittel. De kjente versene om å bli født på ny, å bli født av vann, å bli født av ånd, og komme inn i Guds rike. Det som er født av kjøtt, er kjøtt. Men det som er født av ånd, er ånd. Undre deg ikke over at jeg sa, dere må bli født på ny. Det handler altså om en, så å si, å gå inn i en helt ny verden. En ny skapelse. Og igjen er det dikterne som er i stand til å fortolke og vise oss hva dette betyr. Og igjen, jeg ber om unnskyldning for det, men igjen er det Blix. Elias Blix, Norges største salmedikter, hevet over enhver tvil, som i en av sine dåpssalmer, som dessverre, som burde ha stått i katolsk salmbok, som jeg tror ikke lenger står i den norske salmboken heller, hvordan fortolker dette. Og knytter forbindelsen fra skapelsen til nyskapelsen. Anden yver vattnet sveiv, liv i løgnd han laga. Og det store mørket dreiv, første gang det daga. Slik vart livet født på jord, gjennom vatten ved anden. Fram det urde på Guds ord, utan tal som sanden. Og så er han i Johannes evangeliet. Anden over Jordans å, ned som duva dalar. Himlen kan dei open sjå, høyrer Herren talar. Anden over vattnet sig, som ved skapargjeri. Og med Krist, hvor vattnet stig, opp den nye væri. Og så er vi i vår egen tid, i åndens tid, i frelsens tid. Anden gjennom vattnet enn liv i vær i føder, ennå livsens kjeller enn andens gneister gløder. Vattnet vikt ved Kristi ord er den himmeldråpen som gjev døde liv på jord, gjer Guds himmel åpen. Som det også heter i den siste verset i salme, nyskapt liv i Jesus Krist, opp hvor vattnet stiger. Det er åndepustet. Det er Guds ånds pust. Jeg sa til å begynne med at der hvor vi mennesker ofte har vanskelig for å holde ting sammen, der holder ånden tingene sammen. Ånden forener, fordi ånden er sann Gud, så forener han slikt som vi har veldig vanskelig for å holde sammen, og som stadig igjen og igjen rives fra hverandre. Individ og samfunn er nå én ting. Vi vil realisere oss selv, og til det trenger vi ingen hjelp utenfra, annet enn den som er villig til å bekrefte det jeg selv vil. Eller motsatt, den motsatte grøft, det finnes, hvor det ikke finnes noe som kan kalles for personlig kristendom. Det er balansen mellom disse to, eller mellom individ og samfunn, og mellom også, kan vi si, ånd og materie, som er så vanskelig å holde sammen. For det er også en av de store anstøtene for mange, at ånden, den hellige ånd, kommer på en måte, eller bruker også materie. Vi har hørt om vann,
brød, vin, kirke, fellesskap, alt dette er en del av åndens gjerning. Og åndens gjerning innebærer at vi befinner oss midt inne i en historie. Det er ikke vi forholder oss ikke til noe fortidig, men vi er ikke overlatt til å forsøke å skape mening med fortiden ved hjelp av våre egne fortolkningskunster. Det er Den hellige ånd som trekker oss inn i historien. Den historien som vi finner i kort form i kirkens credo. Det betyr at både kristenliv og kirkeliv er et mysterium. En hellig handling. Og hva er det vi mener når vi snakker om mysterium? Der fant jeg for mange år siden en forklaring på hva mysterium er for noe. Eller en måte å se på det, som jeg synes, på meg egen del synes er fruktbar. Og den fant jeg hos den engelske teologen, 1800-tallsteologen John Henry Newman. Han forklarer mysterium slik. A mystery, sier han, that is something that is partly in light, partly in darkness. At noe kalles et mysterium betyr ikke at det er uangripelig, at det er liksom luftig, usynlig. Nei, det er heller stykkevis. Partly in light, partly in darkness. Tenk på noe som mange sikkert har lest. Et kriminalmysterium. Hva er det vi finner der? Jo, vi finner masse enkeltheter. Men hvordan kan alt dette, alle begivenhetene, åstedene, ting som er funnet, hvordan kan alt dette henge sammen? Det er det den allmektige detektiven i romanen til slutt er i stand til å trekke sammen i den store domsscenen. Og slik er det også med det kristne mysterium, nygjenskapelsens mysterium. Vi vet ikke om vi er ved begynnelsen av det ånden skal gjøre, eller midt i det, eller snart ferdig. Vi vet ikke. Vi vet bare det finnes en vilje som styrer det hele mot det som er målet. Den fulle og hele nyskapelse. Til slutt noen ord om hjerteslaget. Kirkens hjerteslag. Som jo er selve livsrytmen. Stopper hjerteslagene, så stopper livet. Og dette hjerteslaget, det er i kirkens liv, og i den enkelte kristens liv, så er det bønnen. Og vi hørte helt til å begynne med i lesningen fra dagens pinsenovene, så ble vi minnet om åndens sukk. Og det er disse, kan si, det er disse, hvordan disse to, så å si, føyer seg inn i hverandre, som er en av de dypeste aspektene ved den hellige ånds gjerning. Han ber for oss og gjør oss til bedere.
Og her åpner, vi kan si, i den kirkelige tradisjonen, så ligger det åpent for oss en veldig bred og rik tradisjon. Vi kunne kalle det en samling kardiogrammer. Helt fra Paulus, oppover gjennom kirkefedrene, til Benedikt, Annursias klosterregel, og videre til Gregor den Store, og oppover i middelalderen. Alt det som vi gjerne med et sånt felles, stort sekkebegrep kaller for kristen spiritualitet. Det er en serie kardiogrammer. Det er hjerteskrift. Og Paulus bruker også et sted i 2. Korinterbrev dette vakre uttrykket om ånden som skriver i hjertet vårt. Og dikterne har fanget opp, sånn som i vår norske, dansk-norske tradisjon, biskop Thomas Kingo, skriv deg, Jesus, på mitt hjerte, du min konge og min Gud, at det er vellyst eller smerte, de formår å slette ut. Det er kirkens bønn til Den hellige ånd. Og det er det Den hellige ånd også sukker etter. Å få skrevet dette inn i ditt hjerte, i mitt hjerte, i kirkens hjerte. Skriften i hjertet. Og et annet bilde på dette, vakkert bilde på dette her, synes jeg selv, det er det som sies om Maria i Lukas evangeliets annet kapittel. Etter at all ståheien med gjetere og engler og alt hadde liksom var over, alt hadde lagt seg liksom. Lyset var slukket. Vi var tilbake i stall med okse og asen og lukt av møkk. Da står det, Maria gjemte alle disse ord og grunnet på dem i sitt hjerte. Det står egentlig, på gresk står egentlig at hun kastet dem frem og tilbake i hjertet sitt, alle ordene. Og det har kirken holdt på med i 2000 år, og det har troende mennesker holdt på med i 2000 år, og det har kirken holdt på med, og troende mennesker har holdt på med det, fordi man vet ut fra en visshet om at i dette er ånden. I dette skriver ånden skriver ånden inn i hjertet vårt. Og skriver på den måten, for igjen å bli bildet fra Paulus i 2. Korinther 3, skriver på den måten at vi blir brev. Vi blir brev. Kirken har ikke bare Paulus' brever i Nytestamentet å skilte med. Den har alle de troende er brev. Og noen av dem har etterlatt for oss rike kardiogrammer, rike kurver som viser hvordan hjertet arbeider. Vi kan tenke på en Bernard av Clairvaux, Frans av Assisi, John Henry Newman, Thomas Merton. Alle disse har etterlatt seg til oss slike kardiogrammer. Men fremfor alt, for oss troende, fremfor alt er messen en slik bønnebevegelse. For hva begynner messen med? Den begynner jo med at, akkurat som Maria, som gjemt, liksom behandler ordene, vi leser tekster herfra, derfra, salmer, brev, Gamle Testamentet, profeter, evangelium. Vi leser det og lar det leve sammen i hjertet vårt. Og
Når vi har fått hjelp av det, av søndagens homilie, så tar kirken det neste skrittet. For da skal dette som vi har behandlet i hjertet vårt, da skal dette bli bønn. Og da blir det en bønn som er helt unik, for den bønnen som alt samles i, som er messens bønn, den oppfylles. Den oppfylles. I ånden trer Kristus inn i brødet og vinen og skjenker oss den forvandling som vi ber om. Slik er ånd. Slik er kirkens hjerteslag. Jeg skal straks nå slutte. Jeg kunne selvfølgelig ha snakket mye om et ord i forbindelse med en hellig ånd. Et ord som dessverre er blitt mye borte i det kristne vokabularet. I Norge jeg vet mye om det, fordi jeg har jo levd mesteparten av mitt liv i den norske kirke. Og opplevd egentlig hvordan ordet helliggjørelse er blitt borte. Det første som skjedde med det ordet, det var at man gjorde moral ut av det. Det var det aller første. Og slik er det ikke i Det Nye Testamentet og i kirkens tradisjon. Og det neste man gjorde, det var, da kom liksom den store på en måte utjevningen, og ordet ble vanskelig, ordet ble truende, og man la det ganske enkelt bort. Det er mange veier inn i dette ordet helliggjørelse, som jo er nettopp en del av kirkens hjerteslag. Det viktigste, tror jeg, å si om det, det er jo at helliggjørelse er jo, helt enkelt sagt, er det Den hellige ånd gjør. Og det skjebnesvanger som liksom, det hvor det rotet seg til, det var at det som Den hellige ånd gjør, plutselig ble noe som vi skulle gjøre. Vi skulle helliggjøre oss. Det er min egen subjektive opplevelse av hva som har skjedd med det ordet i løpet av min korte tid på jorden. Man kunne si mye om dette ordet. Jeg har havnet veldig oftere og oftere, så har jeg havnet i et vers i Filipperbrevet, andre kapittel, som for meg har blitt liksom selve løsningen på dette, hva det handler om. Det er der hvor Paulus sier noe så oppsiktsvekkende, liksom uhørt, for litt norske ører, hvor han sier arbeid på deres frelse med respekt og ærefrykt. Frykt og beven stod det før. Arbeid på deres frelse med respekt og ærefrykt, for det er Gud som er virksom i dere. Så dere både vil og gjør det som er etter Guds gode vilje. Det er liksom nøkkelen til helliggjørelse, og det er nøkkelen også til denne måte, siden av kirkens og den troendes hjerteslag. Ellers tenker jeg at det store og hemmelighetsfulle eksempelet på hva helliggjørelse betyr og innebærer, det tror jeg Thomas Merton har rett når han skriver et sted i sin bok Seeds of Contemplation, det store eksempelet på hva helliggjørelse er, det er Maria. Det er Guds mor. Det er hun som bærer Kristus til verden. Og det er det som ånden strever også med å skrive
inn i hjertet vårt og kirkens hjerte, finne en skrift som kan bli, så langt som råd er, bli tydelig, og som sier, som fremfor alt peker på den andre, peker på Guds verk. Og jeg vet ikke noe bedre eksempel eller sammenfatning av dette, og også en måte å avslutte dette foredraget på, enn å gå til de siste sidene i Sigrid Undsets verk, Kristi Lavransdatter. For å bli i litterære kategorier, den som har lest seg gjennom det verket, alle de tre bindene, her kommer avsløringen, oppklaringen på hva vi har vært med på. Forfatterinnen har klart å holde oss i ånde, men helt til slutt kommer oppklaringen. Sløret blir trukket til side. Og det er i beretningen om Kristians siste dager på Reinkloster, som oppsummerer livsløpet, og hvor hun gjør sin siste spektakulære gode gjerning. En gjerning som jeg nesten tenker, var det det hun ble født for å gjøre? Å gravlegge dette arme mennesket? Var det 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 handlet om? Og derfor jeg fått det er i dette siste øyeblikket hvor hun da til andres så egen store forundring gjør dette, denne gjerning, denne gode gjerning, denne kjærlighetsgjerning, og så farer ut av dette liv, ut av forfatterens liv, ut av vår fantasi, så farer hun ut for å møte sin Gud. Og det er da det kommer dette fantastiske sammenfatningen av kristenlivets mysterium. Ånden, hva ånden er i stand til å gjøre. Det tyktes henne å være et mysterium som hun ikke fattet, men hun visste sikkert likevel. Gud hadde holdt henne fast i en pakt. En pakt som var blitt satt for henne uten at hun skjønte det. Av en kjærlighet som var blitt øst ut over henne. Og trass i hennes egenvilje, trass i hennes tunge, mullbundne sinn, var noe av den kjærlighet blitt i henne. Hadde virket i henne som sol i muld. Hadde drevet frem en grøde som ikke elskovens heteste brann og ikke stormende vredesmot helt hadde kunnet legge øde. En Guds tjenestekone hadde hun vært. En vrang, motvillig terne, til tider en øyentjener i sine bønner og utro i sitt hjerte. Lat og forsømmelig, uten tålemot under refselser, lite stadig i sin gjerning, likevel hadde han holdt henne fast i sin tjeneste. Og under den glitrende gullring, var den gullringen hun hadde gitt bort for å kjøpe begravelsen. Under den glitrende gullring var det lønnlig blitt satt et merke på henne, at hun var hans tjenestekvinne, eiet av den Herre og Konge, som nå kom, båret på prestens vide hender, for å gi henne frihet og frelse. Slik kan man fare ut av dette livet.